er vi på vei til en annen by I Frankrike, som jeg ikke husker hva heter. Der skal vi bo på samme hotellet. Men ja, det bare en natt, så det går fint. Vi skal kjøre I 5,5 timer. La France, bonjour Donc le chicken, oui. Le chicken et le tiramisu café. Tiramisu café. Skal vi på Subway ordne oss mat, fordi alle matbutikkene stengt.
er vi på vei tilbake til rommet vårt. Vi har vært på besøk til noen venner som bor her. Og så har vi vært på en sånn butikk ved stranda. Kjøtt litt der. Vi har ikke gjort så mye mer. Vi bestemte oss i stedet for å være ute og spise, at vi bare blir på hotellrommet. For det er så varmt. Så, ja. Yes, da er det tid for at mammaen tar over vloggen et lite øyeblikk. Og først av alt så må jeg bare få si at vi er utrolig glad og takknemlig for at vi endelig er på plass her i Spania. Men nå er vi litt lei av å bo på en stjerners og to stjerners hotell. Og vi har bodd i koffert i 14 dager. Tre stykker har vi delt på en koffert. I morgen tar vi over vårt nye hjem her i Spania. Og det ser vi veldig frem til å få komme oss på plass her og begynne liksom hverdagen litt igjen her. Ja, jeg tror det var dagens lille vlogg fra mammaen. En flaske Farris på nærmeste butikken koster 1 kroner og 50 øre. Så skal vi ut og handle, og så når vi kommer tilbake så tenkte jeg å ta en liten house tour når vi har fått rydda litt, for det er ganske rotet inn nå. En liten house tour. Nå har vi fått noe på plass og så videre, så ja. Her har vi et bord. Så har vi bassenget ved det. Og så har vi pappa som sitter og blæser opp en flamingograd. Så har vi sånn plass, ganske mye plass her. Så har mamma ordnet litt her. Her har vi gangen vår. Og så har vi stue, så har vi spisebord her. Her har vi rommet til mamma og pappa og badet deres. Kjøkkenet. Vi har allerede fått inn i ting i kjøleskapet. Her har vi vaskemaskinen og koffertene våre. Her har vi min del. Her er badet mitt. Så kjøk. Bad. Her, det her skulle egentlig være gjesterom, men her er rommet jeg skal søve i, så jeg skal søve i senga der. Og det rommet her så skal jeg bruke til sånn, bare å være innpå, så jeg skal ta ut sengene her og den der. Så skal jeg putte inn i piano, pult og så videre. Nå tenker vi å hoppe til på senget, så jeg regner med det blir en del video derfra. Og så ser vi nå hva vi gjør resten av dagen. Nå skal vi hoppe til... Ok. Kan du bare stå her og hoppe? Ja, jeg tror det. Ok. Ok? Herregud. Ja. Ok.
Klar. Alla tre och så måste jag vinna då. Ja. Klar. Färdig. Det var en rymd här gud. Vi har akkurat spist litt kveldsmat. Og vi har badet og rydda. Etterpå så skal vi flytte sengene mine ut. Ja, det er vel egentlig det vi skal gjøre i dag. Nå har jeg vært og badet. Klokka er snart 11, tror jeg. Så nå skal vi egentlig bare gå og legge oss.